Da er vi trener til gode innebandy, Arne Sivertsen. Og da lurer vi på, hvorfor slo vi TSI i dag? I dag så slår vi TSI fordi at vi lykkes 100% med taktikken vår. Vi kjører mann-mann i forsvar. Og så får vi til en god zonespill på den offensive rekken vår. Og det klarer vi faktisk å holde helt ut, og så skårer vi setter sjansene vi får. Så alt i alt fornøyd med helga? Ja, litt skuffet med gårdagens kamp mot Alta, hvor vi går på en smell, litt mental nedtur. Men resultatet i dag så er vi veldig godt fornøyd. Da har vi to av våre nye ervervelser som aldri har slått TSI før. Yngve Johansen og svensken Fredrik Korpe. Hvordan har du slått TSI for første gang? Det var fantastisk skjønt. Vi slet sist når vi tappte med 6-5, så det var otroligt skjønt å få revansj. Vi hadde en tydelig defensiv taktik som gikk hjem, så vi er otroligt nøyde. Yngve? Ja, jeg må si at jeg er veldig fornøyd med det. Jeg har aldri spillet så mye mer mot dem. Og det var herlig å slå dem. Det er et godt lag. Og den 2 minutters utvisningen, de er helt på tampen, 3 minutter før slutt. Ja, den kom litt over, og mente vel på at dommeren var litt partisk med dømming, så kom det litt losa ut, og sånn skjedde det. Men som du var, hadde vi et veldig godt undertalsspill, så vår storskårer Dani Birkeland skårte sitt 4. mål og avgjorde kampen.